må vel se å komme her og gå på skolen. Skal ikke du inn her, da? Hovedinngangen er for hotellets gjester. Personalet bruker personalinngangen. Men nå får du skynde deg. Det er ikke så farlig. Og jaså? Det er jo fotball jeg skal satse på i kveld. Ja, men skal du satse på fotballen, så må du satse på skolen, Henning. Så enkelt er det. Det er bare bortkastet tid. Vålerenga trenger folk som har det både i huet og beina. Ja, det er egentlig sant. Naturfag er en ganske viktig fotball. Ja. Ok, men ikke glem å si fra at du ikke kommer på treninga på fredag. For da kommer mamma hjem, vet du. Er det sikkert at hun kommer, da? Helt sikkert. Det er å snakke med henne. Ok. Ok. Seriøst på skolen? Er det en avtale? Ikke noe mer skulking? Ja, sikkert? Ja. Det er siste gang, Alex. Åh? Var det så ille? Men de klår og klyper meg oppe. Hva de tar meg for, da? Selskapsdame. Hva tror du de forventer seg, da? Hæ? Hadde ikke vært for de penger. Jeg skylder deg huset, da. Du, bare vent til meg. Jeg får åpne vår egen restaurant. Tenk hvor flott det blir, da. Åh, jetta! Det kommer til å bli byens hotteste sted. Tenk på alle de innpåslitne mannfolkene som ikke slipper inn. Nei. Jo, du kler alt. Og det sier du som har stil. Jeg er jo bare en simpel blondine. Må du gi deg. Du har jobb og kjæreste. I fengsel. Men du, hva har jeg, da? Du, bare vent. Prins Charming dukker opp før du aner det. Shit, klokka. Jeg må jo bare med. Jeg kan i hvert fall sove så lenge jeg vil. Ha det. Ha det. Ja, det gikk jo som smurt. Ja, du må være enig i det. Takk skal du ha. Yes, I'm a genius. Det var vel en liten overdrivelse, kanskje? Juni, det gikk i orden. Oh. Det er sant. Avtalen om Hotel Warszawa i Krakow er i havn. Så fint, da. Gratulerer, Agne. Vet du hva? Jeg har også en god nyhet. Jaså? Pappa har innkalt oss på møte nå med en gang. Hva slags møte, da? Jeg vet ikke, men jeg har en mistanke. Oh. Jeg tror at han har tenkt å overlate roret til oss. Han har virket litt sliten i det siste. Du og jeg, Juni, vi er the winning team. Det var sånn forresten at vi må stille opp på en middag senere i kveld. Hva slags middag? Nei, noen arabere som han har avtalt med. Ja, den arabermiddagen, ja. Den har jeg kansellert. I kveld vil jeg ha middag bare med deg. Avtalen i Krakow. Det er noe å feire det. Selvfølgelig, Ragnar. Mitt lille geni. Nei, da, Mette. Ja, ja. Vi får vel se å komme oss i arbeid. Ja, vi får. Men du, hvordan blir det med bowlingen i kveld? Blir det sånn som vanlig? Møttes vi utenfor? Å, beklager, da hadde jeg glemt å fortelle Solrunde. En kamerat har gitt meg en billett til operan i kveld. Å, ja. Ja, og det er verdig, og den må jeg bare få med meg. Nei, jeg skjønner. Det blir ikke noe for neste uke, da, kanskje, eller? Jeg er ikke helt sikker, for at madamen kommer hjem, så vi får se. Så hun gjør det, ja? Ja. Ja. Når kommer hun nå? Kom på fredag, det har hun lovet. Ja. Hun har jo vært borte lenge, hun, et år. Jo, men du vet hvordan det er. Det er jo ikke hver dag man reiser til Chile, heller. Nei. Alle forventer at du skal besøke dem. Hele tjukke slekta. Så... Nærmeste slekta har hun jo her, da. Ja, jeg tenker Mercedes blir stolt når han får høre at Henning spiller på Vålerenga. Da blir det nok statsforening, da. Ja da, er det ikke samba-fotball de kaller det der borte? Solrunde, da. Neida, det er Brasil, det vet du. Ja, det er tøys med det. Hvordan går det med Henning forresten, da? Skolker han fortsatt, eller? Neida, det går veldig bra. Det er slutten skolker han nå. Ja. Nei, så det har han lovet. Ok. Så dette er familien? Ja, der har du oss. Dette er min mor, Astrid, som startet det hele. Og der har vi Ingeborg. Det er min hustru. Ja, hun døde alt for tidlig, som du sikkert vet. Det var kreft, var det ikke? Jo, det var det. Tragisk.
Ja, sånn er livet. Og her har vi den yngre garde. Dette er Juni, det er min eldste datter. Ja, det er damen med bein i nesa. Hun vet hva hun vil. Du kommer sikkert til å få en hel del med henne å gjøre. Altså? Ja, hun er økonomisjef her i huset. Og her har vi Ragnar Lunde, det er hennes mann. Han er hotellsjef. Her har vi Julie. Ja, hun er familiens kunstner. Eller skal vi si opprører. Ja, jeg kjenner dessverre ikke til hennes kunst. Nei, men det er det ingen andre som gjør heller. Ja, hun går på en slags kunstskole borte i London. Jeg håper virkelig hun kommer hjem og prøver seg på noe fornuftig snart. Dette er Jens August, ja, sønnen din. Ja, det er Jens August, ja. Han... Ja, kom hit bare. Hei. Hei, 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 hei. Jobber han i en konsern også? Du, det tar vi en annen gang. Ja, vær så god. Ja, grunnen til at jeg har innkalt til dette ekstra møtet. Han har vi stående her. Jeg har den glede å presentere dere for Rolf Espevold. Han er nyutdannet ved Hans Høgskolen i Bergen. Og uten å overdrive må jeg vel si med glimrende resultater. Han har dessuten en helt spesiell tilknytning til vår familie. Hans far var Egil Espevold. Ja, vi kjenner alle til hans tragiske skjebne. Vi sender Egil en varm tanke i dag. Jeg tror nok han ville satt pris på denne glade kunngjøringen. Jeg har den glede å meddele dere alle at Rolf Espevold skal bli min konsernassistent. Han trer i kraft fra nå av. Ja, jeg vet Rolf gir oss sine synspunkter på konsernens tilstand, så jeg overlater ordet til deg, Rolf. Takk.